O-fag hele sommeren på P3. O-fag med Ylvis på P3. Shalom aleikum. Shalom aleikum. Hello and everybody in Norway. Det var Nå vi på O-fag igjen. Ja, det godt. Ja, det var godt. Det litt sånn stretch. Det var altså Robbie Williams med Advertising Space. Ja, kan han synge Advertising Space. Det sikkert bare en lyd. En lyd han lager. Nå kommer vi til å få masse sms. Det jo no look. Ja, mitt navn Vegard Ylvisåker. Ved siden av meg står Bård Ylvisåker. Hyggelig å se deg. I like måte. Bror og kollega. Ja. Noe du har lyst til å si? Nei, du er lavere enn meg som vanlig. Så dette blir en fin dag. Vi har jo som vane å etter tips fra Klaus Onstad og velge hvem som skal være programleder utover dagen. Vi pleier ikke å klare å holde det så godt egentlig. Nei, eller, men jeg pleier å avbryte veldig mye. Du er flinkere nå enn du var i begynnelsen. Men jeg synes generelt sett at jeg morsommere enn deg da. Altså ikke for å være sånn kjip og sånn, men jeg tenker liksom nå, her kan jeg komme med noe som Vegard antageligvis ikke klarer å komme med. Og da vil jo jeg det. Det er helt sikkert en veldig vanlig følelse. Ja. Men vi har brukt å gjøre det ved hjelp av steinsakspapir. La oss gjøre det. Og det er for så vidt greit. Men vi fikk en mail i går av Paul Magnusson. Og han sa det at, eller merket til at da dere spilte steinsakspapir, bare hadde to forkast. Forkast er altså den der. Sånn. Så står det her, dette er i strid med de internasjonale regler. Man skal ha tre forkast sånn at leveringen kommer på fire. Og han jobber, eller han er involvert i noe sånn steinsakspapir.com-sak. Og vi har prøvd å få tak i det, vi fikk ikke tak i det i dag. Men vi håper utover, klart enten i morgen eller neste uke, så skal vi få tatt en prat om det. Vi er det bedre for tak i de. Klart vi skal levere på fire i dag. Ja, men det er unaturlig, jeg har øvd. Og det er veldig unaturlig å levere på fire. Ja, det jeg er vil det. Inn på treene. Ja, men la oss prøve. Vi gjør det internasjonalt. Ok, okay, klart. Begge fikk saks. Begge papir. Og der fikk Vegard stein, og jeg fikk saks, da tappte jeg, og Vegard er blitt dagens programleder. Juhu! Da er det musikk. Ja, det var en lang intro, da sier vi navnet og titlen på sangen. Nei, ikke si det. Jo, si det. Nei, ikke si det. Skal vi si det? Jeg vet ikke. Du sier det profesjonelt? Jeg vet ikke. Jeg kanskje er for sent nå. Er det for sent? Fem sekunder. Rekker det. Fire sekunder. Okay. Rekker det nå. The Knack med My Sharona. Sharona! Det var altså The Knack med My Sharona. Vi har fått beskjed om at det heter The Knack, men vi driter i det. For vi synes at The Knack høres mye fetere ut. Så det var The Knack. Da altså. Nå skal vi snakke om dagens, hva skal vi kalle det, tema? Jeg vet ikke, vi har jo fått jobb i NRK, et spennende lite samfunn. Veldig fint. Der man har mange mennesker som jobber med forskjellige ting. En ansatt her på NRK Minde, der vi holder til, heter Thor, og hans jobb er å fortelle grisevitser, og gå innom kontorlokalene, slippe en liten grisevits, lodde stemningen, og på den måten spre god stemning. Og dette har gitt enorme avkastninger hva gjelder arbeidsmengde. Vi har med oss Thor her i dag. Velkommen skal du være. Takk. Og i dag skal vi få høre Grisevits med Thor. Grisevits med Thor! Grisevits med Thor, det var jo voldsomt. Vær så god. Yeah. Det er en liten historie fra 40 år tilbake. Vi var en ungdomsgjeng. Noen hadde klassefest, og noen var litt eldre. Og så var det kommet et nytt marked på, et nytt produkt på markedet som het orientalsk gryte. Og dette spiste vi, og hadde det jævlig gøy. Feit musikk, flotteste jentene i byen var der, og ja, kos. Så begynte magen min å koke. Det rumlet, og det sleit. Og jeg måtte bare på dassen. Stormet av gårde. Dassen var ledig, heldigvis, og inn. Og der satt jeg. Nesten en time. Beinhardt. Og gjorde meg ferdig, og på veien ut så treffer jeg den flotteste damen på hele festen. Og stanken står rundt meg, og hun sier, i helvete, hva er det du har spist? Og jeg var kjapp i replikken og spurte, jeg har ikke spist, jeg har dritt det.
dagens grisavits. Det er nydelig, du. Legendarisk, punktlig, presist. Sånn som NRK-systemet vil ha det. Profesjonelt, ikke minst. Kjempegøy. Og det gir altså en liten hint og tips og vink. En hint om dagens kompetisjon. Vegard, kjære programleder. Ja, tusen takk, medprogramleder. Vi skal slett la konkurransen i dag handle om grisevits. Hvis du har en grisevits, det har du sikkert, så send den inn til oss på koder ofag til 1987, eventuelt til ofag@nrk.no, og den beste grisevitsen. Vi skal rett og slett kåre den beste grisevitsen i landet, og det er den grisevitsen som er så drøy at den nesten ikke kan sendes, som går av med premien, som er en P3-T-skjorte. Det var altså William Hutt med Take It Easy. Vi har fått inn en del sms'er allerede. Ja. Det koker. Det koker, rett og slett. Folk er glad. Vi tar et ømt punkt. Ja, folk er glad i grisevitser. Altså, konkurransen er send inn den beste grisevitsen du har til 1987, kodord ofag, eventuelt til ofag@nrk.no. NRK.no. Og vi fikk inn en... Jeg skal lese et par stykker. Ja, gjør det. Vi koser oss. Ja, da koser vi oss. Hvordan kan to homofile se hverandre i øynene mens de elsker? Fortell. Den ene har utlagt tarm. og så her en kort liten en. Liten statement. Ja. Mensen, a bloody waste of fucking time. You got it, right on the point. Men så likte jeg denne her veldig fint da. Den er litt sånn antiklimaks på en måte. Gikk hvor gøy. Den vanligste griserasen i Norge får du hvis du blander norsk landsvin og Herford. Der får man rasen edelgris. Here on America's funniest videos. Tusen og to fantastiske facts. Yeah! Fra en favoritt til en annen. Tusen og to fantastiske facts. Kjære Vegard, min bror, kom med et tall mellom 0 og 1003, og så får vi se hva fremtiden gir. I dag skal jeg satse lavt. Oi, spennende. Vi skal satse på 19. Og 19, du. Ja. For bare å opprettholde livet i ett år må menneskets hjerne slå ca. 42. Nei, hjerne slår vel ikke. Det var vel hjertet. Jeg tar det en gang til. Ja. For bare å opprettholde livet i ett år må menneskets hjerte slå ca. 42 millioner ganger. Vi må trekke pusten ca. 8 millioner ganger, spise 1100 måltider og sove nesten 3000 timer. Alt dette uten serviceavtale. Helt fantastisk. Det er helt sykt. Ta en til. Ja. Nå skal vi satte vi høyt. 624. Bakgrunnen for den amerikanske borgerkrigen 1861-65 var blant annet spørsmålet om slaveriets opphør. Det var 4 millioner svarte slaver, og på slutten av krigen utgjorde de over en tredel av sørstatens befolkning. Under krigen vokste statsgjelden fra 90 til 2800 millioner dollar, og for de pengene kunne man ha kjøpt alle slavene fri. Tusen og to fantastiske facts. Yeah. You gotta fight cost cost for your right. Rotatopati. Pissed Beastie Boys. Beastie Boys. Vi har fått inn enda mer sms til vår konkurranse. Send inn grovisen din, den beste grovisen du har på lager, til kodo ofag på 1987, eventuelt ofag@nrk.no. Det er noen som har misforstått, som trodde at konkurransen var send inn det sykeste du kommer på, som inneholder alt av incest og de jævligste ting i verden. Ja. De får jo vi lese, men av hensyn til lytter. Men de er ganske morsomme de også. Så lar vi de stoppe. for vår egen del så kan folk bare fortsette å sende inn sånn. Men det finnes en og annen humørspørrer der ute. Ja, skal jeg lese en? Lese. Jeg leser en, jeg kanskje bruker alt for mye tid på det, men jeg leser en her som jeg likte veldig godt. Det er en homovits. Gøy! Og det er ganske gøy. Ja. Det er jo gøy det. Likheten mellom Mike Tyson og Elton John. Begge har fått bank i ringen. Da sikter de altså til fiseringen. Ja da. Ja da. Jeg kommer med en litt artig nettside på internett. Det er ofte der de ligger. Japp. Yep. Og det var en sånn liste over litt sånn syke nettsider. Mm-hmm. Jeg tenkte også å følge det opp litt utover sommeren. Men skal jeg nevne tre websider som jeg fant i går, som jeg synes var litt artige?
kan jeg på noen måte påvirke det ved å gi et svar? Nei. Nei. Sier du nei, så gjør det allikevel, tenkte jeg det. Den første som jeg kom over var en litt artig en. Den var litt sånn her, jeg bare synes intensjonen i, til de som driver websiden er ganske fin da, som heter timetravelfund.com. Ja. Det er rett og slett at de som driver den da, de krever 10 millioner dollar, nei, 10 millioner, 10 dollar, kun 10 dollar, for at noen skal melde seg inn. Og så er det gjerne at de skal bruke litt av de pengene på å finne ut sånn at de skal lage en tidsmaskin. Så skal de reise frem 500 år i tid. Sant? Altså de skal sette inn på et fond de pengene, skal de reise frem 500 år i tid og cashe ta ut pengene med enorm interest rate. Yes. Det er et flott initiativ. Det er jo helt kjempemessig. Ja. Og så har du www.findagrave.com. Ja, det ligger jo litt i navnet. Da kan du søke på graver rundt omkring og legge opp dine egne gravplasser på internett. Ja. Er det en spot eller er det stein? Eller? Jeg vet ikke, men det er bare sånn koselig grav. Sånn, du vil jo ikke ha en grav som allerede eksisterer. Du vil jo ha en ny. Ja. Altså en innovativ. Du kan melde fra til andre om, her er det et gravsted, dere. Ja, ok. Det er jo... Plenen min er ledig. Plenen min er ledig. Ja. Kom og kjøp. Men så, den som jeg synes var finest da, det er den som heter Death Clock. Å ja, det var den vi tok. Den tok vi. Oi. Altså dødsklokken. Og det er rett og slett en liten en side som, der du tar inn litt sånne vitale data om deg selv. Det var vel body mass index og fødselsdato om du røyker eller ikke, og litt sånne forskjellige ting. Og så får du vite hvor tid du skal dø. Mm. Det er greit å vite. Ja, til en viss grad. Nå har jeg det på Outlooken, liksom. Ja. Det som skjedde da, var jo at Vegard og Geir Barstein, vår gode venn her borte. Jeg kan nevne hvor tid jeg skal dø. Ja. Det er 23. mai 2069. Ages til. Ja. Geir, husker du? På 60. Du, nei, du var 49, var ikke det? Ja. Rundt 50, etter ja, sånn. Ja, for du røykte. Fikk litt fratrekk der. Og Bård Ylvesåker, du har en fantastisk BMI. Kjempe BMI. Og altså, du røyker jo ikke. Når jeg går rundt på byen og folk ser BMI-en min, så sier de, oh my god, what a BMI, what a body mass index. Yeah. Og jeg røyker ikke. Nei. I det hele tatt, jeg skrev inn hvor tid jeg var født, og så kommer det opp som et slag, Vegard. Som et slag in i magen. In the face. Nei, i magen. Ok, i magenregion. Hei Bård, du skal dø i 2018. Jihad. Det er right around the corner. Ja, fett. Og så står det ikke, og så kommer det sånn her sekundvis, sånn gang, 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 som bare teller ned. Mm. Så, men har du noen backup-plan? Backup-plan? Når jeg dør? Jeg skal jo begynne med flyging og sånn, så det er jeg da. Oh, ja. Ja. Det går ikke an å ha ofag uten deg, Bård. Nei, sant, det gjør ikke noe. Nei. Du er på en måte hele livsessensen i dette programmet. Livsessensen. Kjempegreier. Her kommer From the Screen med Country Girl. Så begynner å få fer, men så begynner å få fer. Never get to be. Petre. Hei, du hører på NRK Petre og Ofag. Og Vegard, kan du finsk? Nei. Da ringer vi til Finland. Ok. Hattelig helka. Hallo, tästä mua alla päi Turinlo, kun taitin mun syytäs. Anteeksi, kuinka? Sitä kuinka? I'm sorry, I don't understand. Toilai, ettei mautu olke, ettei sä nao teijalla härbenin, kun tuu soua. Saa, ettei sen tei aurutakin häntyn. Hallo? Ursäkta, hur kan jag hjälpa er? Tässä on muuta äly, hautin. Kosta samaa äly, pyrtyy kantuu. Alkaa hessen mennä häiteen omaa tuukko laittaa sinne. Mä oisilla äiteen vieni hinpäin puku toisessa puheessa. Puhutteko suomea? Englantia? Ja. What is your language? What are you using? Jos mä otan suomi kärteen. Lau. Suomi? Finland? Finland. What is your language? Because you can speak Finnish. Suomi. No kiitos, näkemiin. No kiitos. Du hører på Ofag med Bård og Vegard og Ylvesåker. Jeg blir så annerledes fra siste jeg på skolen. Ofag, hele sommeren, på P3. Der begynner noe John, The Young Folks. Eller sangen heter Young Folks da, men de er jo sikkert ganske unge selv. Du hører på NRK Peter og Ofag. Vi har hatt konkurransegående med grisevitser og får inn... Svar på svar på svar. Det er god stemning her nå. Ja, veldig bra. Hvis du har lyst til å joine konkurransen, så er det jo å sende kodeord ofag til 1987, eventuelt ofag-nrk.no. Vegard, les noen hits. Ja, det er vanskelig å velge ut. Noen er for drøye, noen er ikke drøye nok. Mange for drøye, synes jeg. Ja, det er veldig mange drøye. Det er sånn her pedofili og garasjen fulle spebarn og syke ting. Ja, ja. Men for all del, folk må jo få lov å holde det på. Det får vi bare hente om. Men det er mye bra. Mye bra. Vet du likheten mellom en jomfru og en selunge?
Nei. Vet du det, Geir? Nei. Begge blør når de får kølle. Kjempegodt sagt der, fin, altså. Fin lyd der for Geir. Skal jeg ta en til? Ja. Den er for Nord-Norge, da. Det har ikke vært så mye for Nord-Norge som en skulle tro i en slik konkurranse. Nei, men det er mange sånne sørlendinger som skriver hørt om den nordnorske Det er bare fordi de har gir seg ut for å være nordlendinger. Her kommer den. Ja. En tanaværing sto og tok en jente bakfra i en trappoppgang. Plutselig gled han 4 trinn ned. Oppsann, det var nesten så den datt ut. Dette er toppunderholdning. Og så kan dere gjøre dere klare for Fiffi-fæ-fiffi-da. Jeg heter Bjørn Vesteren. Vesteren skal lære dere morse. Bibibibib. Er dere klare? Ja, nå sitter sikkert folk i spenning hjemme og gleder seg til den neste bokstaven. De har sikkert klart å finne ut av at vi bruker alfabetets kronologiske system. Ja. Nemlig fra A til Å. Jeg vet ikke om vi skal ha med Å. Vi får se litt på det. Vi har 30 sendinger. Det får vi ta litt på feelingen. Uansett. Det er altså morsekurs. Vi skal lære hele Norge morse ved hjelp av Western-metoden. Og med oss på det så har vi fått Bjørn Western, som ga ut Norsk Aeroklubbs morsekurs for brevskolen i radiotelefoni for en god stund tilbake siden. Vi har med oss Bjørn Western i dag, og vi har merket litt misnøye. Bjørn, ble du misfornøyd med det jeg sa i går om det der regnskapsfirmaet morse.com, som at jeg sa at kanskje morsen var litt utdatert? Ja. Ok. Syns du det var dumt? Ja, det var helt latterlig. Ok. Såpass altså. Hadde ikke jeg kjent dere så godt, så hadde jeg tatt morseapparatet og gått min vei. Ok, det må vi bare beklage. Ja. Vi skal prøve å skjerpe oss i dag og bare få opp en positiv vibb om det med morse, hvis det går greit. Er det sånn vi skal prøve å fortsette? Hvis dere er vennlig sinnet innstilt for det hele, så er det bare en leik. Det var Neste Sommer, og det var jo selvfølgelig Lars Lillo og DJ Ravi. Her i kjøreplanen min så er det en skrivefeil, der står Ravi med æ. Det likte jeg mye bedre. DJ Iver. DJ Resi. Bård? Hei! Litt fakta om bokstaven D i dag. Det kan jeg godt ta. Bokstaven D, en av mine personlige favoritter. Det er den fjerde bokstaven i det latinske alfabetet, og på natofonetisk så uttales bokstaven som delta. Ja, nettopp delta. Og det begynte som en egyptisk hieroglyf, som alle andre ting, men det er også der, i likhet med bokstaven C, en liten debatt. Fordi at den på de fleste vis ligner på en dør, som ligger sidelengs og er halvåpen. Men det protosemittiske vokabularet, eller skriftspråket, hadde tatt utgangspunkt i D-en som en fisk eller en oppned hatt. Så det står mellom dør, fisk eller oppned hatt. Ild, varme, går det an å si? Ildsinte diskusjoner om det der. Det er rett og slett brystkopp D, og da begynner vi å komme opp i size, rær, som Geir sier. I Bergen sier vi gibba deier. På tegnspråk så gir du uttrykk for at du vil si bokstaven D ved å vise en pekefinger. Okay. Det kan jo lett misforstås, men det kan jo i hele tatt pekefingersystemet ofte gjøres. Kjemien, der står D-en for destroyed, nei, jeg mener astronomien, der står D-en for destroyed eller disappeared comet. Det er jo litt spennende, som for eksempel kometen Shoemaker-Levy den 9. Den har jo da fått tilnavnet D1993F2. Var det fordi han forsvant i 1993? Spennende at du spør. Det er fordi han forsvant i 1993. Du vet selvfølgelig ikke hva F2 står for. Det kan vi kanskje komme tilbake til når vi snakker om bokstaven F. Helt til slutt så vil jeg si at D-en er jo i likhet med alle de tidligere nevnte bokstaver en vitamin. Og en vitamin som gjør godt for huden. Det er en såkalt jentevitamin. Det er veldig mange jenter som er opptatt av denne vitaminen. Den kommer best til uttrykk gjennom sollys. Da blir du utsatt for D-vitamin, og senere forskning viser at hvis man behandler kreft i tidsrom der det er mye sollys, og altså får mye D-vitamin inn, så funker kreftkuren bedre, altså jamfør cellegift. Så det er en bedre sjanse for å overleve dersom du tar cellegiftkur om sommeren.
Da har jeg en veldig fin overgang. Fint. Ifra det med Seljefjord, for han John Thaw, som heter Inspector Morse. Inspector Morse. Ja, han døde i 2002 av kreft, og han skulle ha tenkt på dette her før. Kjempefin overgang. Ja, fordi nettopp han het Inspector Morse. Nå skal vi snakke om Morse igjen. Ah. Ja, må være så snill og følge med nå. En D, men sier D-d-d-d, D-d-d-d. Nå er det ikke alle som klarer å høre dette med en gang, men det er de første timene som er meget, meget viktige, og jeg vil be dere tro på dette. Jeg synes han er litt sånn krass i dag. Men han er gått sur på grunn av det der morse.com-greiene. Det er helt klart med dette, og der skal vi kjappe oss, og vi skal få en god flow. D-d-d-d, altså. D-d-d-d. Og det er sikkert... D-d-d-d. D-d-d-d. Sikkert mange som har sittet og hørt på radio på bussen og tenkt, hei, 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 D-d-d-d, har ikke vi hørt det før? De forveksler med B-b-b-b-b. Så det er B-b-b-b-b, kan vi høre. B-b-b-b-b. Og? D-d-d-d. Skal vi høre morsen av de to også? Har du B-en? Nei. Nei, du hadde ikke B-en. Vi kan simulere B-en. Kjempefint. Skal jo prøve å få folk til å lære morse, da må vi følge opp litt grann innimellom. Vi, i morgen, på fredag, jeg tror hver fredag, så skal vi prøve å få til en liten prøve, der folk kan skrive inn det de hører. Folk har sendt inn masse mailer og sånt, og ytter veldig begeistering for morsen. Ja, og da kan de faktisk benytte vår morsemodul på internett. Vi kjører videre. Vi tar en liten repetisjon av lydskriften. En B, hva sa den? Det er riktig. B-b-b-b-b. Og A-en, den sier titta. Helt korrekt, titta. C-en, den sier seti-setit. Korrekt. Så begynner du å ta det nå med en gang, ser jeg. Narina Palo, Everybody's Gone to War. Hei, og årsak til nyhendene at klokka er 12.51, og mitt navn er Brynjar Kvam. Innombels. Det spisser seg til i det som nå omtales som sakningsskandaler i Jotunheim-domen. To av de tre som ble saknet i fjellet har gått til advokat og tak- og søkjermål mot eierne av Jotunheimnaden. De mener å freiste saken si for gula ting lagnadsrett innom kort tid. Dersom saken har vært røynet i lagnadsretten, er vi forberedt på å enke saken til tinghøring. Om tinghøringen voter mot, og vi får et leikmålskjærutvalg, freister vi høgtingrett med domstolsutvalg. Domstolsutvalget plar felle, nedkrenking av pulveriserende bevisdom, og trenger soleis ikke søke inn saken for tinglysning, jo tredje part. I fall dette ikke bit, så ser vi ingen annen utveg enn å flytte hele Jotunheimen til Finnmark, der det er mindre sjanse for at folk råkar tråkke i ho. Nyhende føler selvsagt saka med Argus Augnad. Nå, utom hus. Værsmesterleiken i rundboll vart i dag avsluttet. Favorittlaget Frankrike vann 2-1 på 8-10 i det som utviklet seg til å verte en spennende finale mot favorittlaget Italia. Italia var gode på dribbling, finting, tesing, sprinting, rulling, klenging, filming, pressing, tackling, sparking og skliding. Men franskarene hadde flere triks. De hadde flest triks på lur. De krasa, trimma, sparka, utklassa, samspilla, sikla, fumla, tørva, plukka, droppa, dippa, lobba, triksa og trykka ballen to ganger i nettnaden. Nyhenderedaksjonen, gratul. Orsak, nå får jeg inn på øyre at finalen ikke er blitt spilet ennå, og at jeg soleis dikter og tipper resultatet. Artig. Du hørte nyhendnad, og ja, mitt navn er Brynjar Kvam. Petre. The Connells 74-75. Makan, det der minner meg om gode gamle tider når jeg faktisk hadde sånn stemme som dette. Kjempegøy. Da er vi snart ferdige, og vi skal kåre en vinner av konkurransen vår, som er noe av det mest lavmål vi har gjort. Og er det ikke gøy å holde på med lavmål av og til? Jo, det synes tydeligvis Norge, for vi har fått så mye SMS at det sier kap
i boksen vår. Vi nevnte det med grovis i Nord-Norge, og her kom det en forklaring. Hei igjen, grunnen til at det kommer så få grisevitser fra Nord-Norge er at det som er grisevitser for deres søringer er vanlige vitser for oss i fra Nord. Det er for så vidt et godt poeng. Det er et godt poeng. Kan du, vi lese vinneren? Skal vi lese vinneren med en gang? Jeg tenkte jeg skulle lese en liten en først, som ja, ikke kvalifiserer til vinneren. Kort vinner. Og kjapp. Ja, ok. Skal vi se, fan kan noen fann igjen skjønne. Ja, da tar vi bare vinneren. Ja, ok, da tar vi, ja, det var mye vi skulle si. Sorry. Vinneren blir rett og slett, jeg vet ikke hva vedkommende heter, men vitsen går sånn. Mannen kommer inn i soverommet til kona med en sau under armen. Dette er den purka jeg knuller når du ikke vil, sa han. Men kjære deg, det er jo en sau og ikke et purke du har der, sa kona. Hold kjeften din, det er ikke deg jeg snakker til. En ordentlig grisevits der altså, her på O-fag. Deilig t-skjorte, sendt i posten. Da skal vi takke for oss. Vi vil gjerne minne på at vi har en mitt nettside på internett, nrk.no/ofag. Der kan du skrive deg inn i skole, dagbok og leke med morse og alt mulig gøy. Radioresepsjonen kommer etter oss. De sender fra Kvarten hele sommeren, og det er ikke hele sommeren da, men så lenge Kvarten er i hvert fall. Det er til lørdag. Kommer mye gøy. Lionel Richie og Tjukkasarane og Lommelegen og alt det er der live. Onsdag til lørdag fra 13 til 14. I morgen så får vi besøk av Julian Berntsen. Vi skal spille sanger og ting sammen, og folk kan sende inn mye gøy der. Nå kommer det snart nyheter med Amund Grøperud. Musikken var produsert av Jørgen Hegstad. Tusen hjertelig takk for oss. Det var kjapt og flitt. If you don't give my football back.